Jeg tror livet blir litt sterkere. Det blir litt tydeligere når man jobber med døden. Du blir litt mer klar over hvor sårbart og viktig den tiden du har er. Jeg startet et begravelsesbyrå fordi jeg er glad i å jobbe med mennesker. Og fordi jeg gjerne vil utgjøre en forskjell for de menneskene jeg jobber med. For meg så er det viktig at vi starter opp veldig riktig. Når vi har en konferansetime, så ønsker jeg at den skal være på et sted som er behagelig for pårørende. Hvor de føler at her er det tillit og her er det åpenhet. Jeg tror at en av mine styrker er å se hva pårørende faktisk ønsker. Om ikke man finner det ut med en gang, så finner man ut under samtale. At man rett og slett tør å spørre, og det er trygt å si ting. Du får det opp, og så begynner man også å se. Hva er det? Og hvor mye vil du? Og i etterkant kan tenke at ja, dette ble riktig. Dette var godt, det er et godt minne for oss nå senere. Jeg tenker at denne bransjen kan være litt fremmed for mange. For min erfaring fra tidligere er at jeg har sittet med en følelse at når byrået har kommet, så har på en måte, da er ikke denne personen min lenger. Da skal man være klar over det at det er ikke byråene sin avdøde. Det er din. Har du lyst til å gå bort og ta vedkommende i handa? Har du lyst til å være med på stell? Har du lyst til å følge vedkommende dit hvor de fraktes og skal oppbevares eller ligge? Så skal du ha lov til det. Jeg ønsker åpenhet. Du kan være med på så mye du ønsker. Jeg synes på en måte at døden er litt fin. I møte med døden så blir du oppmerksom på livet og de relasjonene du har. Du tenker at det er viktig, det du gjør, det du sier, og hvordan du omgås andre, og hva du fyller livet ditt med. Så jeg synes egentlig døden er fin. For da blir vi påminnet hvor vakkert livet er.